morgen alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal jeg møte Fabian nede i byen. Klokken er jo 7:30, og grunnen til at jeg skal møte han der nede, det er fordi vi skal mot Lillestrøm for å møte Truls, fordi Truls skal på en barnecamp, hvis jeg husker riktig, for å ha et lite show med Trulsetors, eller det blir jo Truls lørdag etterfor, ettersom at i dag så er det søndag, men når jeg filmer dette her så var det lørdag. Så jeg har pakket kamera, jeg har ladet, jeg må huske å ha med minnekortet til Fabia. Og jeg er så heldig for å låne Gorillapodden til Fabian, så tommel opp for det. Jeg tenkte jo egentlig å ta og redigere, men jeg fant ut at jeg har ikke tid. Så da får jeg heller gjøre meg klar, og så får vi ta buss, og så får vi se hva dagen bringer. Velkommen frem til Oslo S ved Tigern. Det er ikke så mange folk nede i byen nå, på grunn av at de fleste er på jobb, men sånn er det. Jeg klarte å stå opp en time tidligere, men Fabian han sto opp litt tidligere han også, så han er på vei, så jeg får bare vente på han. Før vi går, nei. Jeg prøvde å filme timelapse der, og så kom en vekter og stoppet meg. Men han spurte om han var snill, da. Ja. Så vet dere, jeg får ikke tatt noen film inni her, så da blir det å bare klippe til neste klipp. Da sitter vi og venter på bussen. Jeg har kjøpt meg 3 boller, og Fabian har jo kjøpt seg hamburger. Cheeseburger. Og ja. Og brus, da. Nå skal vi ta bussen til, mot Gardermoen, til, hva er det hette stedet her? Olavsgård, for da, ja, 331. Så blir det en liten timelapse på bussturen da. Og ikke glem å sjekke ut Fabian når han får seg YouTube-kanal, og jeg nevner igjen som jeg sa, veldig bra gorillapod som jeg har lovd av. Ja, Kasper, da har vi kommet oss til holdeplassen. Ja, det har vi. Jeg så kirka den er oppi her. Ja, nå tenker jeg ikke best da. Nei. Så vi skal, hva er det vi skal gjøre i dag? I dag så skal vi til barnecamp. Det er, Truls skal ha litt show. En liten sketch. Sketch av Truls lørdag. Ja. The first live Truls lørdag. Det er ikke første eller første sånn Truls torsdag greie som har vært live, er det? Jo, det er det også. Han har hatt det live. Ja, det er jo... Det har vært vurdert det. Barnecamp. Sein fekkert. Jeg blir helt gående igjen. Med det samme. God dagen alle sammen! Velkommen til Truls torsdag! Vent da! Det er ikke torsdag i dag, er det? Ikke i dag, er det? Ja, da må vi fikse det! Sånn! Mitt navn er Truls, jeg driver med YouTube og gjør mye rare greier. Jeg var på spesialstyrkene og spilte trommer, husker du det marsjerte? Fabian? Har du noe vann til meg? Gi en liten applaus, da. Jeg kom med vann, vet du. Han er snitt. Stopp! Snur rundt.
Vær så god. Tusen takk. All right. Jeg var på spesialstyrkene, koste meg med det, og takk for vannet, jeg likte det. Det var veldig fint. Dere har hatt det fint på barnecamp. Jeg somrer litt, er det ikke en stemning? Ja. Jeg har ikke så mye tid til å prate, men jeg ville bare si hei. Jeg skal være litt i området her etterpå. Så hvis dere har lyst til å ta bilder eller sånn, så er det bare å gjøre det. To tommer opp på en tå. Snakkes vi neste i whatever jeg gjør egentlig. Ha det bra! Da er man ferdig, og jeg ble kjørt av Truls til House of Nerds, og nå skal jeg hjem og slappe av. Kjæresten skal på Rihanna-konsert. Jeg tenkte å gå tur med min hund, kanskje ta og redigere litt video, og muligvis dra tilbake hit til House of Nerds for å henge hvis jeg ser meg. Vi får se. Ellers så håper jeg dere har likt denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da setter jeg stor pris på det. Ha det bra!